Hva gjør vi når vi har et problem som jeg skulle gjort i sted? I den Excel-problemet mitt. Jo, vi går på nett. Også hvis... Jeg vil ikke ha denne himmelen noen tur. Vi skal ha... Et tastatur man ikke kan se bokstavene på. Det var ikke så lurt å få det opp hit. Så skriver man Excel her og søker. På min formatere det her som dato. Men det vi kan gjøre er også be han tolke det som en dato på en fornuftig måte som 15.6. 15. august. Customize. Igjen. dd.mm. Ok. 15. Og så kan vi selvfølgelig ta hele kolonnen her. Jeg bare tar det, jeg gidder ikke mer. Format cells. Custom. Det er MMM, vi ikke har det. Og der, jeg vet det, jeg kan skrive... Selvfølgelig, jeg kan bare skrive der. Ja. Og der får vi tilbake verdiene, sånn som de var. Men vi er enige om at Excel er et dumt program. Jeg håper dere er enige med meg om det, for det... Men blir verdiene rett nå? Ja. Jeg kan si, for 0,4 er det samme. Ja. Jeg antar det. Altså han tok jo dag og måned, så vi går tilbake til dag og måned. Så løsningen er altså, ikke forsøk å gjøre om til nummer, til tall, men forsøk å si til Excel, du, kjempefint du har konvertert disse datene, men kan ikke du skrive de som to siffre for dag og to for måned, med punktum imellom, eller komma imellom. Da er det løst problem. Det er en rekke sånne problemer, men selvfølgelig er i stedet for å sitte og rote, så er det lurt å gå og spørre. Det er svar på alle de tingene på nettet. Men vi var oppe på her, vi. Ja. Så her skal vi nå, vet du hva jeg, det fungerte ikke, det har det her på talerstol. Ta det ned igjen. Og få et bedre system her en gang til. Yes! Da kan vi gjøre seg klar her. Vi skal nå... Ja, vi trenger i hvert fall en string. Jeg bare kaller det string SQL, det er mitt valg. Og vi trenger i hvert fall et record. Problemet at denne der ene skjermen min, som denne er egentlig innstillt på.
Og det har vi gjort noe smart. Og dere har skrevet så mye på eksamen på denne oppgaven her, som dere har stått allerede nå. Fordi dere hadde klart ikke... Da har vi kommet langt på vei, men selvfølgelig får dere til resten nå. Så det programmerer de store skjermene med 2006x2000 oppløsning på. Det er akkurat det man trenger på. Ja, du får det opp, men det, ja... Nei, ikke nå, for det, dette han... Aksess vil ikke vite om innholdet i tabelleleveringen før han begynner å kjøre programmet. Ok, skal vi velge alt fra det? Så vil jeg få alt slå den til. Men vi skal ha bare den aktuelle boken. Der. Husker allerede kalte han. Yes. Det er mulig at de hjelplærerne kan triks jeg ikke kan. Ved. Bok. Lik. Og CNB-bok. Bortsett fra at dette går i dass. For nå tror jeg at CNB-bok er tall, mens det er en string. Derfor må jeg putte inn et stringtegn her, sånn, og et stringtegn der, når jeg får sette her. Altså at navnet på boken er innesluttet i apostrofer. Så kan man spørre seg, er det fornuftig? Ja. For inni der kan det være komma, som SQL ville bli oppfattet som komma mellom felt. Det kan være delete, select, masse forskjellige ord som SQL kan finne på oppfattelse og kommandoer. Så for all del så må vi innkapsle stringer i sånne ting. Det er greit med heltall og integral og sånne ting. Bortsett fra en veldig tull med den norske desimalkommaen. Men vi sier CNB-bok. Ok, så langt er alt greit. Nå her velger vi absolutt alt. Vi sier nei, nei, bare der som bok i den boken som brukeren er oppgitt. Så var det en ting til. Og... Ja. Vi har ikke å. Det har vi jo ikke. Ikke se den. Der kommer den. Vi har dato. Og da har vi et lite problem, men det har vi ikke, fordi at vi har noe sånt av year. Kalte vi det CNB også? Nei, vi kalte det tekst også, for det var ikke en CNB, nei. Year. Hva gjør den? Den plukker ut year-verdien fra dato. Så her har vi automatikk, men vi styrer den selv, og det er sånn vi ønsker det. Yes. Og det neste vi gjør, har vi gjort 1000 ganger før. Set, standard set, nick, current, db.open, record set, string,
SQL. Så det trengte ikke å tenke for å skrive. Heller ikke neste setning. Ja. Tools, options. De må jeg sette på slippet fordi jeg har torsket til feilmeldingen. Og så må jeg skrive hæ? Det er ikke nødvendig å skrive fordi at han vil legge det inn automatisk når jeg har satt den variabelen. Men han gjorde ikke det når jeg satt den, så nå måtte jeg huske det. Ok. Vid set. Jeg trykker ikke en karakter, men du vil ikke ha de her feilmeldingene mens du skriver. Delvis fordi de forstyrrer, nei. Delvis fordi du ønsker å innføre ting som du ikke har deklarert og så videre. For du skal gjøre det etterpå, sant? Du kan ikke gjøre alt på en gang. Du begynner, det du ofte begynner, du nede i programmet, så går du opp og deklarerer etterpå. Nå får du de røde linjene, det helt supert, men du får ikke noen forstyrring. Og neste setning, du, while not end of file, den kan vi også skrive bare ut fra gamle vaner. Så du kan si, hittil har vi innført en smart setning, den der. Og så har vi gjort det smarte her, i å putte på den der V-begrensningen. Resten er jo egentlig kopi av det vi har i høyre eller kopi av andre program. Nå skal vi telle opp. Og da kan vi lage en variabel n er lik. Måned er også en variabel, sånn usually basic ting. Den gir oss måneden på datoen. Og så kommer det geniale. Skal jeg telle opp antall? Hvis det heter januar, så måtte jeg si hvis m er lik 1, så tell opp januar. Men nå sier jeg antall i denne måneden. M er lik antall i denne måneden. M pluss antall. Så jeg antar jeg holdt fra fil. Resten er bare sånn der standard igjen. Ok. Hvis dette var eksamen, så står dere på den. Dere får et pluss på denne her. Og så får dere en A når dere har med den. For her viser dere at dere behersker programmering, og dere behersker array. Hva gjør jeg der? M blir månedsverdien 1-12. Hvis, jeg sier det her var tall for februar da, det er M lik 2. Da tar jeg det antallet jeg har funnet til nå for februar, legger til antallet vi får fra filen, legger jeg tilbake til februarverdien. Men jeg trenger ikke å si hvis det er 1 så det er januar, og hvis det er 2 så det er februar for det hele. Jeg gjør alt det. Ok, nå har vi sannsynligvis fått et resultat. Igjen spør hvis det er et problem. Jeg greier ikke sånn. Denne mikrofonen er altså laget omvendt til skjorten min. Det er greit. Er det her greit? Snu på det omtegnet og foretallet din. Der oppe, ja. Det er litt... Her bygger vi... Hva er det som står der? Jo, det er en string. Og en string består av masse tekster. Så jeg bygger en string. Og på en måte så er det her fantastisk, for det er utrolig fleksibelt. På en annen måte er det litt krykket, fordi hvis du gjør feil her, så får du noen kryptiske feilmeldinger. De kunne ha gitt deg bedre feilmeldinger. Men her har jeg en string, ok? Første del av stringen, det er det som står i de anførselstegnene her. Så nå har jeg fått inn det. Og betyr at nå bygger jeg videre. Og hva vil jeg videre her? Jo, verdien av CNB-bok, turbok for Ålesund. Og siden det er en string,
så har jeg den apostrofen der, og den apostrofen der. Så nå vil det stå, select stjerne, altså hvis vi leser på norsk, hent alt fra tabelleleveringer, hvor bok er turbok Ålesund. Ok, og så fortsetter jeg, og året av den datoen skal være lik det året som er oppgitt. Vi skal se på når vi kjører, så skal vi få se hele stringen. Men jeg bygger en string med disse årtegnene. Ja. De apostrofene, altså det er bare noe du må lære deg. Men altså grunnen til at apostrofer rundt stringer, det er at ellers vil jo helvete være løs. For hvem om du skrev delete inn i stringen, da, så sier jeg at oi, her skal han delete hele tabellen. Jeg skjønner konseptet, det er bare at noen ting er innenfor apostrofene og andre ting utenfor. Ja. Du skal ha likestegn innenfor. Riktig. Men altså, likestegn, og så siden en stringverdi her, så må vi ha apostrofer. Likestegn, men her er det en heltalsverdi, og jeg trenger ikke det. Du kunne ha på apostrof, det blir ikke skadet, men det er litt farlig, fordi at hvis du har heltalsverdier, så er 0, 12 det samme som 12. Hvis du er representert som string, så vil det 0, 12 og 12 være to forskjellige verdier. Så er det nok litt viktig å holde typene noenlunde klart. Ja, det er fordi at her bygger jeg stringer, og her er en enkel apostrof, så du bruker enkel apostrof rundt disse verdiene. Men det her er syntaks, grammatikk, grammatikk er kjedelig, det er bare noe man må lære seg, og så hvis en gjør feil, så får en beskjed om det. Det er det fine her. Slipp ikke gjennom med dårlig grammatikk, sånn som alle vi har klart når vi gjelder å snakke norsk og skrive norsk til noe. Vi skal lage resultatet, og det vil vi lage en tabell, og den har vi allerede deklarert. Den ligger der, den heter månedsoversikt. Har måned og antall som de to verdiene. Greit, så vi sier da, hvor mange verdier skal vi lage? En per måned for M lik 1 til 12. En forsetning, M for første verdien 1, vi skriver ut verdien på januar. M for så verdien 2, skriver ut verdien til februar. Til slutt for M verdien 12, for desember skriver ut verdien. Veldig greit. Forsetninger er kraftige. Sammen med deg, veldig kraftige. Og hva skal vi gjøre da? Jo, da skal vi lage en insert. Apostrof. Insert into. Hva så variabel skal vi sette inn? Måned. Var det antall det heter? Jeg håper det. Values. Og siden måned er en heltall, slipper vi disse her apostrofene her. Det er en N. 1, 2, 3, 4, 5. Og så må vi ha en komma. Legge til en komma og en komma da. Sant? I stringen vil det stå månedsverdi N, komma et eller annet. Og verdien, og den har vi heter antall måned. Av N. Ja, og så må vi ha en parentes på slutten. Og så tar vi... Trenger ikke noe sånn rekordsett her, for vi skal bare dumpe det rett inn. Next, det er en verdi. Så går vi 12 ganger gjennom, og så lager vi 12 rekorder. Bare en liten ting, det kan være litt ut å slette den fil først, den tabellen, for det kan, ellers har vi bevaret ved det gamle. Derfor må jeg si string SQL er lik, nei, jeg skriver på gamle vanlige som dere, delete, rubbel og bit, from, sånn, kanskje man skulle skrive rett en gang. Og det er så bra at jeg oppdager at jeg selvfølgelig har glemt å deklarere den månedsvariabelen. Her har vi et program med konstanter i programmet.
Det aksepterer jeg til nød. Men antall måneder i året er nok en verdi som ikke vil endre seg, i hvert fall med det første. Der skal dere få lov å skrive 12. Ellers må vi alltid oppgi navngi konstanten. Hvis antall måneder i året kunne finne på å variere, så måtte vi ha en konstant oppi her, så et antall måneder i året lik 12. Skal vi ta en liten? Hva har vi glemt å deklarere? Ja. Det er dato vi leser for den filen, ikke måned. Sant. Det finnes ikke noen månedsvariabel fil. Vi tar datoen og omgjør den til måned, og måned er en standardfunksjon. Vi debugger en gang til, og da er det greit. Trykker vi save. Det kan også være lurt, for det er tilfelle vi roter noe, og det får evig loop om å stoppe programmet, så kan vi miste filen. Yes, da går vi tilbake her. Vi kjører programmet. Velg åt. Ja. Vi retter opp. Dette er det fine med Visual Basic. Du kan hoppe mellom design og kjøring helt. Det er programmert i andre programmeringsspråk, sånn som Java eller Visual Basic, ikke sånn det er bra så du har access, så må du kompilere. Hver gang du gjør en liten retning, så må du kompilere på nytt igjen. Så må du lenke det sammen med ferdige moduler. Det blir veldig mye kaffetrykking, det går en halvtime, sant? Og så kan du fortsette videre. Men her går ikke en halvtime, her går det 10 sekunder her, og så fortsetter det, sant? Så du kan jobbe mellom database og grensenitt og så videre. Hvis du nå oppdaget at du skal ha noen flere felt i databasen, det er ikke noe problem å legge til, selv om tabellet finnes der fra før. Hvis du vil omgjøre et number til tekst, så går det helt fint. Så det er utrolig fleksibelt. Så jeg synes jo at Access er et fantastisk produkt. Det er ikke laget av Microsoft heller, det kan kanskje være derfor det er så fantastisk produkt. Neida, altså Microsoft lager mye bra. Jeg synes Word er veldig bra. Men som Kjøpt. 2012. Rulig. Ja, Hubo for 12. Ja, hvor kom frakt? Vil du gå for det? Ja, jeg vil. Ja. Atlantsdel her. Jeg kan... Jeg har bare plukket en fil fra Turbo-forlaget da. Den står der fortsatt. Vi må ikke ta en refresh for å få det til. Jeg kan gjøre sånn. Og så opp igjen. Og så må jeg skrive 22 lenger til. Og da er frakt borte. Ja. Nå er oversikten laget, så man burde kanskje fortalt oss om det. Og en måte gjør han timeglass på, en annen måte syr når du er ferdig. Og gi litt informasjon. Vi har nå laget telt opp, sånn og sånn. Men vi regner med at vi har svaret her. Den boken kom ut i november. Så det stemmer nok det. Vi kan ta en annen bok. Turbok Ålesund. 2008. Ja. Ingenting i november, det var litt rart. Men det kan være for jeg tok en tur til Ålesund i oktober, så leverte masse bøker. Ok, vi er enige om at... Vi er enige om at det kunne vært gjort bedre, det her. Og da går vi inn i Design View. Forvent. En veldig billig måte å gjøre det på, det er å si du ser det. Open table.
Yes. Jeg åpner tabellen for oss når den er ferdig. Du kan legge inn en knapp der, og bare trykke på Go Back. Vent litt, en gang til. Du kan legge inn en knapp på tabellen, eller du kan bare trykke Go Back. Ja, nei, Go Back til skjemaet. Og, sånn, for det han sier at, greit, nå fikk vi opp tabellen, men vi vil kanskje kjøre en ny spørring like etterpå. Men det fikser vi, sant? Og det vi gjør, er at vi lager en subform her. Og da må vi finne subform her oppe. Kanskje hadde den allerede der. Vi endrer på disse logoene da vi er forvirret, synes du. Det er vi i designmodus nå. Det var vi altså ikke. Hva er det som ligner på en subform? Her vet du. Ja. Use existing tables and queries. Forslag nå, fordi vi har jo ingen form. Den heter månedsoversikt subform. Vi kunne selvfølgelig kalt den noe annet, det hadde sikkert vært lurer, men nå skal vi se hva den gjør. Da må vi ta vekk den. Og så må vi ha... Ja. Dette navnet består av to ord. For dere som er så glad i sånne apostrofer og sånne ting, så må vi da lære enda en ny en her. Hakeparentes. Hakeparentes. Jeg unngår det her med å ikke lage navn som noe står av to ord. Når jeg sier punkt og noe, så forstår han. Ah, det er det feltet du mener, det forstår han ingenting. Vi skal ikke ha report, vi skal re-query. Nå blir det spennende å se om dette virker da. Det kommer til at det ikke gjør det, men vi forsøker. Gå her. Ja da, man endrer, sant? Vi kan kanskje forbedre litt her. Vi kan si at vi har jo plass på skjermen. Så vi kan lage det her litt større. Ja, det er litt sånn tosket layer på det skjemaet. Så dere kan det. Men vi kan kjøre en gang til, og så kan det bli. Nei, det går bra. Han fikser det sånn, ja. Nå bare er det litt null. Kanskje vi ikke har den utgitt enda, da? Ja, vi hadde ikke utgitt boken i 2008. Så nå har du fått det du ville ha, sant? Du kan nå, du trenger ikke en next-knapp. Du kan jo bare gå tilbake hele tiden og generere det her på nytt igjen i denne listen. Dette er jo et nyttig program, da. For en bedrift som har masse leveringer, så vil de gjerne ha oversikter, sant? Og du kan gi dem månedsoversikt, vi kan gi dem kvartalsoversikt, og så videre. Og så sier sjefen, ja, men det her var jo kjempefint, men jeg kunne godt tenke meg at vi kunne vise grafer. Og da er det tids et grafverktøy du kan ta med i Visual Basic. No problem, altså vi lager flotte grafer på Osøy. Men ofte så ser vi... Ta med disse dataene inn i Excel, og så kan du lage all verdens fineste... En billig måte å gjøre sånn. Ctrl-C.
Hvis jeg starter det der Excel-programmet. Og så kan du selvfølgelig bruke alle disse her graf-mulighetene. Hvor er det grafer at det her er skiten da? Så det kan du fortelle sjefen din, at det koster ingenting, det kan han få gjort gratis. Men vi kan også gjøre det på den måten at vi oppretter en link mellom den tabellen i Access og Excel. Så når han starter dette Excel-programmet, så vil dataene bli oppdatert automatisk i de siste dataene. Men cut and paste har en fordel at det virker alltid. Og kanskje sier sjefen, nei. Jeg er egentlig bare interessert i de siste månedene, så kan jeg kutte ut de, sant? Så det er ikke noe dumt å bruke cut and paste, sant? Og klikke på det symbolet, men altså, du kan som sagt lage en link, slik at dataene løftes automatisk inn i Excel. Og du kan starte Excel fra Visual Basic hvis du vil gjøre det. Så på OSØ har jeg en knapp analysere data, trykk på analyse, så startes Excel, dataen lastes opp i Excel, så får de se en ferdig analyse i Excel, så kan du jobbe videre med det. Er det vanskelig sak eller? Nei. Du går på nett og sier start Excel fra Access, og så får du beskjed koden. Det er noe sånn shell-command. Men det skal vi komme tilbake til og vise senere mot slutten av kurset. Når dere får disse viktige tingene på plass. Men det som er viktig her, det er altså det som dere skal konsentrere dere om. Det er det her. Kunne deklarere det vi kaller et array, en matrise. Kunne bruke en matrise. Forstår dere den setningen her? Så dere er langt på vei inn i programmering. Dette er clue. Og det er sånn med programmering at den dumme programmerer som deklarerer januar, februar, mars her, og bruker masse tid på det, får et problem her nede, for han får verdier 1, 2, 3, 4, 5. Så må man si, hvis det er 1, så tell opp januar. Hvis det er 2, tell opp februar. Så får du et svært program. Tar lengre tid å skrive, som er vanskeligere ved likeholde. Sånn? Og når han skal skrive ut, så må han få den samme problem på nytt igjen. Skriv ut januar, skriv ut februar, skriv ut mars. Så må han oppgi en setning mange ganger nede. Så den som gjør det rett, får et lite elegant program som er lett å skrive, lett å vedlikeholde, kjapt å kjøre. Og den som gjør det feil, får stort, tungt program som er vanskelig ved likeholde. Så det er sånn i programmering, hvis du gjør ting rett, så får du belønning ikke bare en gang, men mange ganger. Men for å gjøre ting rett, så må man tenke nøye gjennom oppgaven. Så når jeg jobber nå med dette møbelfirmaet, så får jeg spesifikasjoner fra dem, og de vil gjerne spesifisere at de vil ha det programmet de hadde på den forrige bedriften de jobbet i. Men det programmet var laget i 1990, og jeg er ikke interessert i å lage et 20 år gammelt program i dag. Så må vi ha en diskusjon, så skriver jeg et notat tilbake til dit, så jeg sånn tenker jeg at jeg kan gjøre det. Så blir det en dialog. Og så når den dialogen har gått en stund, kanskje 2-3 måneder, så setter vi ned og programmerer det. Og programmering tar da noen dager. Men det er ingen vits å programmere uten at du vet nøyaktig hva de skal ha. Hvis du gjør det der rett, altså tenker deg nøye om hva bedriften trenger, du diskuterer med de i bedriften, da lager du et program som virker fra første dag, så virker det 20 år etterpå. Den gjør den samme jobben. Ok, du tuner litt, og du legger på noen ekstra kommandoer, noen ekstra felt, men i bunn og grunn så er det samme strukturen. Fordi at programmet gjenskaper den strukturen du har i bedriften. Det er viktig. Og så må du hele tiden tenke effektivitet. Hvorfor lager vi det programmet her? Og det å bruke teknologi på teknologien som skyld, det er ikke særlig lurt. Vi har et veldig godt eksempel utenpå den døren der, der du kan skanne en QR-kode for å finne ut om rommet er opptatt eller ikke. Det er et veldig godt eksempel på at du bruker teknologi for å gjøre jobben vanskeligere for brukeren enn det var før. Men vi skal snakke litt om det i B110. Men det er masse eksempler på det. Vi har et reiseregningstrinn her på huset, der det tar 3 kvarter å lage en reiseregning. Det tok 5 minutter på papiret før. Og det ser de på som et fremskritt, det er et tilbakeskritt. Så hele tiden må du tenke på, hva er det vi vil oppnå? Og med det programmet vi har laget her,
Så sier sjefen, jeg vil ha et sånt og sånt program, og så må jeg tenke på, er dette fornuftig? Ja, selvfølgelig man får lov å bestemme hva programmet vil ha, men jeg kan jo tenke deg at du kan gjøre noe annerledes, som er lettere for deg, som er mye bedre for han. Og det er det eksempelet jeg snakket om på mandag, men det her er finansdirektøren som vil ha det rapporten om alle disse avdelingene, dette her telekommunikasjonsfirmaet. Han sa jeg vil ha en rapport, for han trodde rapport var det som var mulig. Og når han fyren seg kjente kom og sa du skal få det som et regnark i stedet for, så ble han kjempeglad. For da kunne han jobbe videre med det her som regnark, mye mer dynamisk enn rapport. Men i tillegg så ville det tatt flere år å lage rapporten, men det stod 3 år regnark, sant? Så det er veldig viktig at du kommuniserer med brukeren for å forstå deres innerste motiv. Jeg jobbet med en bedrift her i byen, som laget ca. 60-70 enheter heisekraner per år. Og de ville ha et datasystem for serieproduksjon. Og det var åpenbart for meg at de hadde ikke serieproduksjon. For når du lager 60-70 enheter, så har du ikke store tall. Og hensikten med serieproduksjon er at du skal pøse ut masse. Da skal du være på IKEA-nivå for at det lønner seg. I tillegg så var jo hver av de heisekranene litt forskjellige. Sant? Så det jeg sa dere må få et system som håndterer kundeorientert spesifikasjon. I stedet for å si, oi, det skaper så store problemer for oss at alle heisekranene er forskjellige, vi vil at de skal være like, som vi sannsynligvis vil knuse markedet. De vil ikke få et masse oppdrag. Og så, hvis de fikk oppdrag, så er det livsfarlig, for de som lager de enkle tingene, de holder på nede i Kina og ikke her i Molde. Så i stedet for å si det, vi bruker for mye tid fordi at heisekranene er forskjellige, skal de heller si, hvordan kan vi bygge opp en bedrift som klarer å lage forskjellige heisekraner nesten like lett som om de var like? Sånn skal de tenke. For de skal tenke at forskjellige heisekraner, det er vår forretningsidé. Når Petrobras kommer og vil ha en heisekran med litt tjukkere kabel, og når Statoil kommer og vil ha en heisekran med litt lengre bom, så skal vi si, yes, det kan vi gjøre. Og så skal du ha rutiner for å håndtere det. Et lite eksempel til på Osøy. Jeg taler her bort, slaget propellblad, så er alle propellbladene forskjellige. Det vil si, alle propeller er forskjellige, men 4 og 4 blader er da like, men alle propeller er forskjellige. Vi skal måle de propellbladene for å sjekke hva vi skal gjøre med dem for at de skal bli godkjent i forhold til en standard, og for også for dokumentasjon. Vi bruker en målemaskin som skal programmeres av en operatør, men vi har fjernet operatøren. Det programmet vi har laget, du trykker på en knapp, så lager det program på målemaskinen, og så kjøres det på målemaskinen. Det gjør at det koster oss ingenting at de propellbladene er forskjellige. Om vi hadde målt like propellblad eller forskjellige propellblad, det er marginal forskjell, fordi det er datamaskinen som lager programmet. Og det er et eksempel på at vi i stedet for å si vi vil at alle propellbladene skal være like, hvilket er helt håpløst å si, så sier vi vi godtar propellbladene forskjellige. Vi lager et system som gjør at vi håndterer forskjellige propellblad like effektivt som om de var like, eller nesten like effektivt. Og da kan du gå til kunden og selge ting. Og det er det vi gjør med den møbelfabrikken vi jobber med nå. La kundene få lov å bestemme lengden og bredde på skrivebordet. Og det er litt viktig i lugar, for du har liten plass ombord i en båt. Og det kan hende hvis du kjøper et skrivebord som er 1 meter langt, at du får en ledig plass her på 15 centimeter. Og kjøper du på 1,20 får du ikke inn, men vi kan også lage skrivebord på 1,50. Og med gode dataprogram skal vi kunne gjøre det like lett som om det var standard. Så sånne program som dette, det er et eksempel på det, men vi må ha en hensikt. Hva slags mål skal vi oppnå? Vi må diskutere nøye med kunden, hvilket vi selvfølgelig ikke får så mye tid til å gjøre her, for vi har ingen kunde, hva han egentlig trenger, og så må vi lage det på mest mulig elegant måte. Og så må vi tenke på, hva er det kunden ønsker her, sant? Og det spørsmålet du hadde var veldig relevant. Du ønsker en next-setning, du ønsker å kunne gi flere sånne produkter. Du ønsker å toppe fra en vare og ett år til et annet år. Det skal vi gjøre. Da er det 5 minutter igjen. Jeg tenkte vi kunne jo selvfølgelig komplisere det programmet her med å lage en oversikt for alle bøker alle år. Men det kan vi nå kanskje se litt på i morgen. For det er klart at det kan jo hende at han hver år vil ha en oversikt over hva vi solgte forrige år. Og gidder ikke velge bok, sant? Eller kanskje vil han ha en oversikt for alle år. Men det vi kan gjøre da, så kanskje enklest er å velge et år.
og så gi en oversikt for alle produkter. Så vi bør ha en mulighet til å skrive stjerne her. Det er ofte det som brukes der for å markere. Hva gjør vi da? Og på den data limited list. Nei, vent, det stod node der, ja. Yes, node, da er det greit. For da kan vi skrive inn stjerne der, for eksempel. Og det kan bety at vi skal velge alle bøker. Ja, det kan bety to ting, det. Nå er vi igjen sånn diskuterer. Mener brukeren da en oversikt for bøkene samlet, jeg vil ha en oversikt per bok. Vi kan i hvert fall ta den samlet, den kan vi til og med da med en gang. Jeg brukte bare stjerne som en sånn tegn på alt. I så fall fikk vi gjort noe fornuftig på 5 minutter også. Men det jeg ikke løser, det er det problemet at han der sjefen vil ha 12, en oversikt per bok. Nå får han samlet. Ok, da tar jeg kopi av den, for jeg vet at jeg skal lage noe lignende her. Tok vekk det med bok. Skal vi se om det virker, skal vi tolke det etterpå. Bok, bok, bok. Det er helt CMB-bok, det ser du. Hadde jeg giddet å kjørt det. Men du kan kjøre videre, så rett det opp. Kjør videre, fantastisk i Excel. Access med nei. Der fikk vi overskriften, vi ser, fikk vi mye større tall enn i sted. Så her har vi åpenbart fått for alle bøker. Det skyldes en feil. Og vet du hva den feilen er? Hvis jeg antall descending. Når vi får bøkene fra trykkeriet, så legger vi det inn som mottak her. Men det er ikke salg. Nei, det vil ikke ha endring. Det er bare endret layout. Da fikk vi litt mer fornuftige tall her. Er det alle bøkene i 2008, eller alle bøkene? Ja, alle bøkene i 2008. Ja, alle i 2009. 2006 har jeg nesten ikke kommet i gang. Ja, bare en bok. Skal vi se på hva som skjer inne i programmet på de siste 4 minuttene? Altså, det er en fare her. Når jeg sitter og programmerer, så kan det her se ganske tilforlatelig ut. Men dere merker jo selv når dere skal lage det her, at det ikke er så lett, altså. Men det er... Jeg setter en sperre F9. Yes, den er stjerne, den. Går vi inn hit, og da er setningen vår. Select alt sammen fra leveringer hvor året er 2006. Og der åpner vi datasettet, og da får vi med alt, alle bøkene, men begrenset på år. Hadde vi gått inn i den, så ville vi fått med begrenset på år og bok. Vi kunne selvfølgelig tatt år også på samme måten, tillatt en stjerne der. Men da måtte vi, ja det er tekstfelt, og det er vel ikke et numerisk felt. Ja. Da blir det litt mer, da må vi si... Skal vi ta den? Stoppe programmet. Det blir litt mye if-setninger da, men if... Altså... Vi kan lage hele seg, vi kan også bygge opp setting, bare lagt til de tilleggene vi, sant? Altså, vi tar det i morgen. Det vi da skal gjøre i morgen er at hva hvis å også er stjerne. For jeg kan jo selvfølgelig skrive sånn som vi begynte på nå. Hvis å er stjerne, så skal du gjøre... hvis å
i forskjellige stjerner skal du gjøre det her, hvis så lik stjerner skal du gjøre det, og så videre. Det var veldig mange kombinasjoner nedover. Så det er kanskje en litt uryddig program. Det er enkelt, og det er en fordel som vi av og til vurderer enkelhet mot kjapphet. Men det du kan selvfølgelig gjøre er at du kan si uansett skal du ha select stjerner fra leveringer. Hvis du har oppgitt en bok, så skal du hive på denne der datobegrensningen. Bokbegrensningen der. Hvis du oppgitt et år, så hiver vi på årbegrensningen. Det er mye finere da. Så det skal vi fikse. Ja? Det der feltet du skriver inn ved målet der. Hvis du ikke skriver noe der. I årfeltet? Ja. Det er også et godt spørsmål. Da gikk han i DAS her, for det står select stjerne from leveringer ved å gi dato er lik ingenting. Det godtar han ikke. For det kan jo en bruker tenke seg å trykke på en knappen bare, og så får det til å skje ingenting. Helt enig. Og vi vil ikke at brukeren skal få sånne meldinger. Nei. Så det skal vi også minne på, det skal vi se på i morgen. Det vi gjør her da, at vi legger inn en sjekk på at år har verdi. Og at bok har verdi. Men da stjerner en tillatt verdi da. Godt. Fordi at vi vil fange opp alle feil som brukeren kan gjøre. Jeg har sagt at brukeren skal aldri få en feilmelding for Access. Aldri få en feilmelding for operativsystemet. Det er mitt ansvar å fange opp de feilmeldingene. Det eneste jeg godtar som feil, det er hvis en teknisk feil på maskinen, eller et eller annet grunnleggende galt. Sant? Men da er det masse annet som ikke fungerer heller, så er det samme kasse meldinger du får. Men under normal operasjon skal jeg fange opp alle meldinger. For eksempel, hvis vi skal lese fra en fil, så sjekker jeg at filen finnes, og gir beskjed til brukeren, du, den filen du oppgir finnes ikke. Jeg lar ikke operativsystemet gi meg sånn en file not found-melding eller noe sånt. For vi vil jo snakke med brukeren på norsk eller engelsk, på fornuftig språk i hvert fall, og ikke med sånne syntax-ergo og sånne ting som brukeren ikke forstår. Greit, men da har vi noe å gjøre i morgen også. Kjempefint, da skal vi ha en stjerne på.